Det er veldig morsomt, det er faktisk sant. Ja, men det er et par horisonter her som du trekker opp. Men jeg bare må si ferdig akkurat det jeg kom på, fordi at saken er den at det som er helt spesielt for norsk emnerørsle er det kollektive lederskapet og det kollektive lederskapets varighet, fordi den såkalte diamantgjengen, den indre kjernen på 6-7 mannfolk, selvfølgelig, ikke noen kvinner der, den var den samme fra 1968 til 1981. Det er helt unikt i en sånn bevegelse. I alle andre land i Europa så er det splittelse, fordi at disse sterke menneskene, de kommer i konflikt innad. Men Trond Øgrim, han var så genial at han selv styrte uten å ha noen posisjon, og dermed kunne han alltid sette brikkene opp på forskjellige måter, sånn at de fikk liksom utløp for sine forskjellige ønsker uten å komme i strupa på hverandre. Og det han da også, som jeg sa til deg, han kjente alle, sånn at for eksempel når litt sånne heavy folk, sånn som han, MAI-direktøren, Simon Fiskvik, Kark, han var jo så heavy, vet du, men da han dro fra Trondheim, så i stedet for at han kunne være typisk en som kunne komme og lage helvete i sentralkomiteen eller i noe distriktsstyre, men da, ta plattselskapet, ikke sant? Og Trond Øgrim fikk alltid plassert sånn at folk fikk hver sin lille have å dyrke, ML-havet. Og vi kaller det for ladejarler, ikke sant? Og det er jævlig smart. I stedet for å da ta sånne kamper på toppen, så setter du ut sånn at du får brukt energien. Og også den anvendeligheten, at de klarte å anvende ML-tenkning på utrolig mange områder i Norge, det ser du ikke noe tilsvarende, ikke sant? Det var mulig å være nynorskmann-ML-er, avholdsmann-ML-er, naturvern-ML-er til og med. De overtok jo hele den SNM, ikke sant? Det er jo helt latterlig, men sånn var det. Ja, og etter hvert antirasist-ML-er. Det er også noe. De var flinke, men ikke alltid veldig flinke til å infiltrere. Altså, de prøvde seg jo på folkebevegelsen, for eksempel. Ja, det er jo kjempeinteressant. Der har vi jo en veldig... Ja, du har lest det kapitlet der. Ja, vi har intervjuet med Arne Haugestad, som dessverre, eller kanskje heldigvis, ikke var i stand til å godkjenne det vi trykker av, for han døde jo i mellomtiden. Faktisk 5 stykker vi har intervjuet som er døde. Det sier også litt om det. Vi må lage flere bøker nå. Og lite, jeg skal lage noen gata. Tusen takk. Nei, da, men det sier litt om på en måte at dette er noe som egentlig haster litt. Da. Men Arne Haugestad forteller at de var helt klare over at det aller viktigste av alt for folkebevegelsen var å ikke få med ML-erne. Fordi at de fikk penger fra melkebøndene. Det er det som er begrepet hans. Det er melkebøndene som gir dem penger. Og da var det innmari viktig å distansere seg fra de radikale, sånn at det fantes en annen gruppe utenfor dem. Så egentlig så oppfant Arne Haugestad det som heter Ahmed. Eller altså, han fikk klart å få skilt det, og det forteller han hvordan han gjorde det. Og så fortalte han at de ville ikke ha demokratisk valgt ledelse. Fordi da det var det typisk at da kom ML-erne, de brukte jo demokratiet, men de ville jo ikke selv ha demokrati. Men det vil si at hvis det var en bevegelse med et lag med kanskje 10 folk, så meldte de inn 12, og så hadde de flertall, ikke sant? Og så fikk de valgt delegater i forskjellige andre organisasjoner. Kanskje de som var aktive, de 10, jeg hadde aldri sett de 12 som kom, men så plutselig da vant de avstemningene. Så det var Arne Haugestad klar over, så han sa vi skal ikke ha noen demokratisk organisasjon, og de hadde ikke noe ordentlig før da de virkelig ble svære, så åpnet de for et mer demokratisk styre. For da var de trygge på at ML-erne ikke ville komme i flertall. Ja, for da hadde ML-erne allerede opprettet sin arbeiderkomiteen mot EEC og dyrtid, som er uforglemmelig foreviget i dag, Solstads roman 25. septemberplassen. Ja, det er helt galskap. Ja, men bare en ting til som Augusta gjorde, som han forteller om, som egentlig er en helt sensasjon, det er at på slutten av sommeren 71 så var det litt dårlig, det var litt stille. Og da fant han på sammen med Per Vassbotten, som jo var den som sprakk den Borten-greia, da fant han på at de skulle lage et oppslag om at EEC-røsla planla væpna motstand hvis Norge ble medlem. Og da kom det en karikatur, kanskje av Hans Normann Dahl eller en eller annen karikaturtegner, av dem utstyrt med maskingevær og sånt, disse her radikalerne. Og så gikk da Haugestad ut i Dagbladet dagen etter og sa nei, dette er ikke oss, dette må være noen andre. Vi er ikke sånn folkebevegelsen, men det var jo han, de hadde plantet den nyheten for at han skulle kunne ta avstand fra den dagen etter. Så han sier at det var en liten riksdagsbrand. Ikke sant? Og da ble jo de selvfølgelig sendt ut, og folkebevegelsen kom inn i sentrum
og ikke lenger være ekstreme. Jævlig snedig gjort. Ja, det var det rene emmeltaktikken, altså i sin sluhet og manipuleringsvilje. Ja, absolutt enda smartere. Men altså, jeg ikke helt ferdig med Trond Øgrim enda, fordi det noe vi, når vi skal prøve å sirkle inn, det på en måte det norske ved emmelbevegelsen, hvor han hadde en sentral rolle, men hvor det også noen linjer i norsk historie, og du påpeker jo altså at det går to linjer, ikke sant, til Trond Øgrim, og det er lavkirkelig protestantisme, og så er det science fiction. Kan du ikke si litt mer om det? Jo, det er jo helt utrolig kult. Jeg var på et foredrag med Trond Øgrim, han holdt i Oversetterforeningen, hvor jeg er medlem da, som oversetter. Og da var han der for å snakke om science fiction-litteratur. Nå for, la oss si, 10 år siden da. Og ikke noe ML-greie. Og det var jo dritinteressant, vet du. Han hadde jo ifølge fetteren Helge, så hadde han lest 3000 science fiction-bøker på engelsk før han ble 13 år. Ikke sant? Altså, her snakker vi om folk av helt spesielle... Med, det har kanskje du også, forresten. Hva er det, 2000? Hva er 2000? Han var litt sånn som deg, på en måte. Tydeligvis. Altså, så får til veldig mye, da. På veldig kort tid. Det blir seg ikke noe om tidsklemma. Mye kursiv. Ja, mye kursiv. Bruker du det? Jeg bruker mye semikolon. Men nei, og da han kunne jo selvfølgelig alt om science fiction og hadde en innmari interessant og morsom innledning om det sosiale særlig da. Hvem som leste disse bøkene og hvordan de ble solgt på sånne T-banestasjoner i USA og så videre og så videre. Og da plutselig så tenkte jeg sånn, oi, science fiction, ML-bevegelsen, science fiction, oi, her er det noe. Det er jo en jævlig interessant greie, fordi på en måte så er jo hele ML-prosjektet er jo nettopp en projektion, en tanke, ikke sant? Hele denne Maos tankegang er jo preget av en slags sånn poetisk skapekraftmyte, ikke sant? Og da begynner man å tenke videre på det, da har du jo dette med, altså de har en sånn pseudovitenskapelig, en slags sånn fetisjering, hva sier du? Fetisjering. Fetisjering, ja, ikke sant? Jeg liker også det, men det er noe rart med det. Fetisjering av vitenskap, som du ser ganske tydelig i hele dette her med at det er den vitenskapelige marxismen, ikke sant? Det finnes, det er på en måte vitenskapelig, det er ikke tvil, for det er vitenskapelig at arbeiderklassen kommer til å ta over alt dette her. Så du har det hele det der vitenskapskulten, og så har du jo veldig mye fiksjon, fordi at alle disse her fiktive skikkelsene, de tar på seg forskjellige dekknavn, og at det er svært kapittel om det. Om litteraturen, ML-litteraturen, og det at, ikke minst, det at det ble så mange fiksjonsforfattere i Norge som ble medlemmer og sto på veldig, da. Dag Solstad er jo nummer to av de fem store her. Og det finner du ikke maken til i noe annet land. De alle har kanskje en eller annen huspoet og noen sånne litt raringer, pluss at de lederne etterpå begynte å skrive krim, da, alle sammen omtrent. Men det at du liksom, at forfattermiljøet marsjerer inn i maoist-røsla, det er helt unikt. Så du har hele det fiksjonsgreiene, og så er det på en måte hvor fiktivt, altså hele denne tanken om, altså dette åpner for på en måte språkhandlinger, ikke sant, og på en måte denne liksom senmodernistiske, dette at vi kan egentlig være hva vi vil, og vi kan gjøre hva vi vil, og jeg kan være arbeider, det er jo egentlig en fiksjon, ikke sant, hele den selvproduktiseringen. Jeg tar klassestandpunkt, og da er det liksom bare det at du tar det standpunktet, det får en slags sånn omformende kraft da. Da er du arbeider, det skal ikke mer til. Og der kommer det også inn en annen ting, en utrolig interessant, sånn mer antropologisk eller religionsvitenskapelig spørsmål, og det er i den sene tida på 70-tallet, etter kampen mot Høyreviket, så får du en sånn, noen kaller det gospel-tida da, da blir det mer sekt. Og da er det... I alle spørsmål så er det den borgerlige siden i deg, og så er det den proletære siden. Og de kjemper inne i deg om makten. Så ikke sant, når du går og kjøper sko, så er det, hvis du kjøper de skoene, så er det den borgerlige siden din som er over. Så du må, i alle livets spørsmål, så må du foreta den kampen. Det er akkurat som en heavy kristen, hvor du har liksom Satan og... Gud som kjemper, men hvor slagmarken er ikke lenger ute på arbeidsplassen, det er inni i deg, ikke sant? Ja.